og fremst, Ole, hvordan føles det å se Manchester City vinne Premier League-titlen igjen? Ja, altså, jeg vet ikke helt hva jeg skal svare til det, for det er selvfølgelig er det kjekt å vinne, men dette her kom veldig brått på. Det var egentlig ikke noe før den siste måneden eller to at det så ut så det kunne være et håp om å vinne. Fordi at Arsenal har jo vært egentlig ganske overlegne hele sesongen og hatt et godt forsprang. Og hvordan tror du tilstandene kommer til å være i Manchester utover kvelden i dag? Det kan jeg vel egentlig bare gjette. Jeg har vært med på et par feiringer i Manchester, så det tror jeg blir, jeg tror det blir god stemning og god gass. Jeg hadde ikke tenkt tanken en gang på at Arsenal kunne gå på enda nye smell. Det hadde jeg ikke forestilt meg. Men det er en ting jeg har lagt merke til, det er at City har ikke tapt en eneste kamp, sier de, i Premier League, etter de har vært siktet for brudd på Premier League sine financial fair play-regler. Så om det er noen sammenheng der, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall noe jeg har lagt merke til. Hvis du skal trekke fram noen enkeltspillere som har bidratt til lagets suksess denne sesongen, hvem vil du trekke fram da? Det er jo vanskelig å komme utenom han som skårer mest mål. Ja, og det er jo hele Norges Erling Braut Haaland. Ja, så som vi er på USA og City-sport er selvfølgelig uendelig kry og stolte. Så personlig så håpte jeg jo på 15-20 mål, og nå er vi godt over 50, så det er jo ganske spinnvilt.